Velkommen til Fotopodden, din podcast om alt som har med fotografi, videografi og kamerautstyr å gjøre. Med tanke på at fremtiden nå om dagen ganske usikker, så skal vi ta litt tilbakeblikk. Vi skal gå litt tilbake i dag. Mimre litt, tenke på gode tider hvor det verste som skjedde var at Game of Thrones sesong 8 var litt skuffende. Mm. som cirka et år siden nå, faktisk. Ja. Så vi skal gå litt tilbake, høre på litt gamle klipp fra podcasten, og så skal vi også mimre selv Arash om hvordan vi startet med fotografering. Flott. Så velkommen. Tusen takk, tilbake igjen. Vi kan egentlig bare begynne rett på. Vi skal høre på noen klipp fra tidligere episoder om folk som snakker om hvordan det begynte. Hvordan begynte du med fotografering? Godt spørsmål. Det begynner å bli noen år siden nå. Det startet egentlig ganske tilfeldig i 2001. Da jeg var en filmstudent i Australia. Jeg studerte film og video på Universitetet i Australia i 3 år, og jeg tok et bachelorgrad i kommunikasjon, hvor jeg da hadde valgt hovedfagområdet, eller fordypningsområdet, film og video. Og der var det slik at vi hadde bestemt type fag vi skulle ha hvert semester, og så kunne vi fylle på med 1 eller 2 valgfag. Og for meg så valgte jeg stillfoto, og da den tiden så var jo alt analogt. Mm. Så alt foregikk analogt med mørkerom og kjemikalier, og du måtte ha kunnskap om filmtype og ja, fremkalling. Og det som var veldig spennende da var at jeg gjorde det mye bedre i stillfotofagene enn selve filmfagene. Mm. Og så likte jeg den følelsen å jobbe selvstendig, at jeg var liksom ikke avhengig av andre personer i forhold til hvordan resultatet ble. Mens når vi jobbet med film og video, så jobbet du jo i en gruppe hvor du hadde en som drev med redigering, producer, regi, ikke sant? Så da var, og alle disse leddene var veldig avhengig av hverandre, som da preget sluttresultatet. Og hvis en person var litt lat eller slapp, så kunne det prege hele produksjonen. Så jeg likte den tanken det at jeg styrte alt selv, jeg var min egen sjef når det gjaldt output, altså hvordan det skulle bli. Og karakterene ble alltid bedre i stillfotofag enn video. Og da endte med at jeg faktisk ble inn ekstra år for å ta nok fag eller innenfor stillfoto, sånn at jeg fikk en double major da. At jeg da kom ut med både major i film og video og stillfoto, og etter det så så bare har det gått i en vei, og det har bare vært fokus på stillfoto. Jeg fikk en praksisplass på en fotogalleri i Perth i Australia, som i den tiden var veldig anerkjent. Jeg vet ikke om det er oppe og går nå. Photo Free heter det. Og der kom det jo mange anerkjente fotografer fra utlandet og Australia, og det var da også jeg så for første gang Leica M6 på skulderen til en veldig kjent fotograf. Forelsket første blikk? Definitivt. Jeg falt for det med en gang, bare hvordan den så ut, at det var en firkantet metallkloss som så ut som alt annet enn et kamera der og da, i forhold til japanske kamera. Falt for det, og etter det så har det egentlig bare vært min største lidenskap og jobb da, for jeg jobber med salg av fotoutstyr her på foto.no. Hvordan kom du inn i det? Inn i bransjen? Ja. Godt spørsmål. Nei, jeg hadde jo akkurat flyttet til Norge, var ferdig uteksaminert 2004, desember, kom til Norge, eide ingenting, hadde ikke jobbet her i 3 år, jeg måtte begynne et sted. Jeg hadde ikke penger til å få meg depositum til å få meg egen leilighet. Mm. Så det første ting jeg gjorde var at jeg begynte å gå innom forskjellige fotobutikker for å søke om jobb. Og da endte jeg på Japan Foto på Byporting Shopping. Ja. I desember 2004 fikk jeg jobb. Og det var en liten sånn 2004. Ja. Og det var en sånn veldig gamle dager. Det var en veldig liten butikk, nesten som en kiosk. Jeg tror 80% av kundene var fremkallingskunder. Mm. Folk som dumpet film som vi kunne fremkalle, eller vi sendte til Tyskland da. Var der i 2 år, jobbet på litt forskjellige avdelinger på Japan Foto, både på Fred Olsens gate
Akersgata og Sandvika. Og så kom jeg I kontakt med Roar Sandvik, mm. som da hadde akkurat flyttet fotovideo I 2007 fra første butikken I Møllegata til en andre som var mye større. Så begynte jeg å jobbe der. Og da har jeg vært med denne reisen hele veien da, mm. til den dag I dag. Ja. Og har da egentlig primært hatt fotooppdrag som biinntekt, mm. mens å jobbe I fotobutikk har vært min primærjobb og primærinntekt. Og jobbet med Leica også mye. Jobbet med Leica alle år. Jeg jo egentlig ingenting. Jeg har jo ikke noe hytte eller noen biler eller båt, men jeg har Leica-objektiver. Det liksom der alle sparepengene har gått da. Plutselig at du Panasonic-ambassadør. Det jeg, absolutt. Ja. Og det det noe som skjedde nå I fjor. Mm. Og det gikk egentlig veldig naturlig, fordi at Panasonic-systemet bruker jo samme objektivserie som Leica SL. Ja. Så det at jeg kan da bruke Panasonic sin overlegen elektronikk med tysk toppkvalitet optikk, så passer det helt perfekt. Da får jeg det beste fra begge verden. Ikke sant? Så jeg gjør det også. Jeg driver mye med musikkfoto, de som kjenner til meg. Og det jo min største lidenskap jo musikk og foto. Så det går veldig hånd I hånd. Og det det som veldig fint med faget, at foto kan jo kombineres med... Du kan gjøre alt. Alt ja, som du driver kan, med. Ja. Du glad I skating, så kan du være skatefotograf. Du glad I katter, så kan du være kattefotograf. Du glad I fitness og trening, så kan du kanskje spesialisere deg og fotografere fitnessfolk, bodybuilding. Ja. Mat, så matfotografering. Smakfotografering, ja. Det liksom, det går. Det, du kan kombinere med det du brenner for, og det det som så fint med det. Ja, det en av tingene jeg elsker virkelig med dette faget, at du møter så mange interessante folk som har så forskjellige lidenskaper, og du får være med og formidle deres lidenskap. Ja. Det synes jeg virkelig gøy. Absolutt, og så det så et fint kombinasjon at det kan alltid være en slags form for sekundærjobb. Mm. Det kan starte, folk som driver med primært med andre ting kan ha foto som sin største hobby, ja. Som igjen da kan etter hvert kanskje generere litt inntekt, og så kan det plutselig bli et sekundær biinntektjobb da. Vi har jo jeg skal ikke akkurat navn I nå, men vi har jo flere kunder som har hatt andre yrker I mange år, som har sagt men sikkert gått over til å satse på ren foto. Mm. Og det en fin mulighet og eksempel på hvor fleksibelt det å kunne jobbe med det. Absolutt. Det gjelder jo å finne sin egen nisje. Det gjør det absolutt. Vi skal høre på et klipp nå som fra en av de første episodene vi faktisk tok opp. Hvor Greg Gorman, riktig. Som også begynte først, fant lidenskapen sin med konsertfoto, mm. eller hans første gang han tok bilder var på en Jimi Hendrix-konsert. Jeg mener, jeg vet ikke om det var klubbkonsert eller om det var på Woodstock, men jeg vet han har vært og tatt bilder på Woodstock, skjønner du? Mm. Vi kan høre på det nå. Ja. Do you remember like when you first got into photography? I do. The first time I picked up a camera was in 1968. I borrowed a buddy of mine's camera to shoot a Jimi Hendrix concert, wow. not having a clue of what the hell to do. And he said, oh, shoot, try X film, put it at f5.6, 60th of a second, and you'll get an exposure. And that's yeah. what I did. And the following morning, I processed the pictures in his dark room in the basement of his house. And when I saw that first picture coming up in the tray, I was hooked, and it was kind yeah. of soft focus, and I wasn't sure if it was out of focus because I shot it at 60th of a second or I'd smoked too much dope that night. That was back in the hippie days, late yeah, 60s, yeah. so that's where it all began. Og som han sier at han har jo på en måte, han fikk det øyeblikket hvor han bare var hooked på yeah. hele lidenskapen, og resten historie. Jeg tror det sånn for veldig mange, mm. at de bare finner, det en sånn naturlig interesse som bare driver dem ja. På det. Jeg husker I hvert fall at når da jeg først begynte å bli interessert I dette her, så trodde jeg jo at de fleste var like interessert I filmer for eksempel. Jeg lastet ned mye filmer og sånne ting. Jeg trodde at det var noe alle gjorde, mm. fordi jeg skjønte ikke hvordan man ikke kunne være interessert I dette her, og ikke syntes ja. Det var gøy. Og mm. så fant jeg ut etter hvert at jeg var den største filmnerd på skolen. Og da var jeg sånn, ok, men kanskje dette kan være noe. Men jeg husker jeg begynte med redigering.
Riktig. Og syntes det var veldig gøy. Ja. Og liksom begynte bare å redigere masse forskjellige greier og lastet ned klipp fra nett og liksom putta ting sammen da. Og så etter hvert så begynte vi liksom, ok, jeg vil ha noe å redigere. Mm. Så da lånte jeg et sånn mini-DV-kamera ja. Som vi hadde hjemme med tape. Og spilte inn liksom sånn små ting i skogen og liksom gjorde, sånn som man gjorde da man var liten. Jeg var sånn 14-15 tror jeg. Og fant ut at det var veldig gøy. Og etter hvert da, så begynte jeg da å bli den personen som alltid gikk rundt med ett kamera. Mm. Jeg var liksom han ene som alltid hadde et kamera. The cameraman, ikke sant? Yeah. Og det var fortsatt det min idé med kamera da, som jeg alltid gikk rundt. Og liksom, jeg hadde det alltid i sekken. Ja. Uansett, så jeg filmet alt hele tiden. Og det var også i den der Jackass-perioden. Ja. Og jeg var også interessert i skating. Så jeg var liksom en, når vi var ute og skatet, så var jeg på en måte den som filmet da. Og hadde det alltid med. Jeg hadde masse bygd og masse tapes etter hvert, så jeg ville liksom ikke slette, men jeg overførte på PC-en og redigerte ting og syntes det var kjempegøy. Det blir jo en viktig del av din identitet. Det er nettopp det det har blitt. Og det jeg har tenkt på nå, at liksom alle jeg har et eller annet forhold til i Oslo er gjennom fotografering. Mm. Hver eneste person er det, fordi jeg studerte også i utlandet, kom til Oslo med absolutt ingen kontakter, ingenting, men etablerte meg sakte men sikkert. Mm. Og hver eneste person som jeg kjenner i Oslo er på grunn av fotografering, eller på grunn av filming. Ja. Og jeg har sånn, hvis jeg kan gå gjennom sentrum, så har jeg sånn, der har jeg tatt bilder, der har jeg filmet en greie, der filmet jeg noen maratongreier, der var et event som jeg tok bilder på, liksom sånn, det er så mange historier. Sånn da. Og det er veldig, det synes jeg er interessant igjen, at man møter veldig mange interessante folk som man, alle er lidenskapelige for et eller annet. Alle har denne gnisten øye når du jobber. Ildsjeler, som jeg kaller det for. Det er så gøy. Mm, absolutt. Det er samme som jeg også har opplevd gjennom foto- og musikkbransjen, er at jeg har egentlig aldri sett på musikkfoto som jobb. Det har jeg egentlig tenkt, det er det jeg er. Mm. For det er det jeg driver med, det er det jeg brenner for, det er det jeg elsker å gjøre. Jeg synes det er en privilegie å kunne være med på en historisk øyeblikk på en konsert i et band man er glad i, og kunne få glede av å kunne dokumentere det. Mm. Det er liksom, jeg ser på det egentlig ikke som jobb. Nei. Det som er litt skummelt med det er at du bruker jo energi når du er på det også, så det er veldig gøy å bare jobbe med det du, nå sier jeg ordet jobbe da, men drive med det du brenner for, så man må passe på litt på også da, at man ikke brenner seg ut. Ja, ikke sant. For man har en viss mengde energi. Ja, og du vil, det er noen ganger du føler at du ikke har lyst til å gå glipp av muligheter heller, så du sier ja til absolutt alt. Ja. Og plutselig så går lunta ut. Men vi hadde, har jeg ikke gjort klart det klippet, men det er, vi hadde han Thomas Engseth innom, som forklarte om hvordan han prioriterer jobber. Ja. Og det å kunne prioritere jobber basert på hva du synes er gøy, er et enormt privilegium, synes jeg. Absolutt. Og det å kunne liksom, ja, bare ha det som et kriterie, i stedet for å tenke på penger først, eller noe annet først, at du tenker på hva er det som er gøy. Ja, altså, jeg tror veldig mange som har valgt å bruke fotografering eller videoproduksjoner som en biinntekt, de har en helt annen tilnærming til å takke ja på oppdrag, for de gjør ikke det nødvendigvis for pengene sin skyld. Nei. De gjør det fordi dette er noe de har lyst til å jobbe med, dette er noe de brenner for. Og da får du også litt mer avslappet tilnærming til de oppdragene du takker ja til, enn at du da bare takker ja til alt mulig, fordi du er så desperat behov for å betale regningene dine. Men jeg har vært i den situasjonen, det er sikkert du også. Ja, så det er jo litt sånn forskjellige måter å tilnærme seg faget på da. Mm. Da skal vi gå videre på neste klipp, som er med en vi begge to er gode venn med, Kenneth Sporsheim, som skal fortelle om hvordan han begynte med konsertfoto. Hvordan begynte du som fotograf? Jeg hadde jo et digitalkamera liggende, en gammel Canon 300D eller noe, tror jeg, i 2006 eller 2007 eller noe sånt. Og jeg har jo kreativ utdannelse, så jeg har alltid haft interesse for å skape bilder, enten med tegninger eller digitalt, eller ta bilder da.
Så det ble bare en hobby, sånn. Det var sånn ute i hagen og knipse litt blomster og bier, og så gikk en lei etter 10 minutter, og så var det å gå inn igjen, og så var det vel slutten av 2008. Da var det noen kompiser av meg i Trondheim som skulle ha release på debutskiva si. Og de hadde jo ikke budsjettet å hyre inn fotograf. Så de spurte meg fint om ikke jeg kunne ta turen og prøve å ta noen bilder mot å få en øl eller noe. Mm. Tenkte jeg kan alltid prøve. Og jeg kjente det allerede første minuttet når jeg begynte å ta konsertbilder, at det var noe som våkna i meg. Og da ble jeg fullstendig bitt av basilen. Mm. Så har det bare gått slag i slag derifra. Fra en liten kjellerscene i Trondheim til reiseverden rundt. Og det er litt sånn at, litt sånn leken start, ja. Som man sier, at man bare sier, ja, hvorfor ikke, la meg bare prøve. Og som vi går tilbake igjen, at liksom det er bare et eller annet som gjør at du glemmer tid og sted, og blir dratt inn i denne lidenskapen. Ja, det er litt tilfeldigheter, ja. Det er det, men at på starten så er det alltid at du har behov for å være kreativ på en eller annen måte, eller skape et eller annet. Eller er nysgjerrig på noe nytt, prøve noe nytt. Nysgjerrig på noe nytt, men hvilke verktøy du bruker, ja. For å uttrykke den lidenskapen, det er liksom, ja. Det er litt tilfeldig da. Absolutt, ja. Men jeg husker altså at jeg har alltid vært veldig nysgjerrig på hvorfor folk begynner med det de begynner, derfor at det stiller spørsmålet. Men jeg har også vært nysgjerrig på det selv, bare sånn, hva var driven hos meg? Og han, Torge Færø, som vi hadde gjest på, han sa at liksom, det er en blanding mellom gener og miljø. Ja. Hva som det er mest av, det varierer veldig, men miljøet er med å bestemme nøyaktig, mer sånn spesifikt da, om hvilke områder du skal gå inn i. Ja. Men genene er med på å bestemme på en måte det behovet for å skape noe nytt og for nysgjerrigheten og sånne ting. Og det synes jeg er veldig interessant. Og det går liksom, det er en rød tråd egentlig i hele familien vår, at alle er vel nysgjerrig på nye ting og ønsker å skape noe. Ja. Men at vi bruker forskjellige plattformer og verktøy for å gjøre det da. Jeg ser for meg at vi har alle, som sagt, det varier fra person til person, at vi har et behov for å stimulere den kreative siden av hjernen. Mm. Og som du sier da, at det er både basert på miljø og gener. Der er jeg helt enig med deg, og ganske lik deg, er at jeg har alltid hatt et sterkt behov, eller jeg har alltid vært en veldig visuell person. Jeg tenker for eksempel visuelt. Mm. Jeg har et visuelt hukommelse. Jeg er ikke så veldig god på navn, men jeg er veldig god på å huske folk, hvordan de ser ut. Med en veldig sterk lidenskap for film. Generelt alle slags type filmer, alt fra amerikanske filmer til utlandske filmer til indie-filmer, så har det alltid vært en stor interesse for det visuelle, som igjen også da går på stillbilder. Ja. Så alt henger veldig sammen der. Og maleri, jeg er veldig glad i maleri. Mm. Så ja, det er litt sånn, det varierer veldig fra person til person på hvordan det starter. Men jeg tror at nøkkelordet er vel nysgjerrighet, interesse og ha et sterkt behov for å kunne skape noe. Jeg husker at jeg gikk på filmskole i England, og der på starten måtte alle ta en dysleksitest, en sånn type screening. På grunn av at dysleksi og kreativitet henger ofte sammen. At det er veldig mange kreative som har dysleksi. Mm. Så alle tok det. Absolutt alle sammen. Så hele skolen var på en måte det var bare kreative linjer der da. Mm. Og da fikk jeg, resultatet mitt ble at jeg hadde ikke dysleksi, men jeg hadde en visuell, jeg tenkte visuelt. Mm. Og det sto på papiret. Og det, for meg ga det så mye mening. Exakt, at du har en visuell tankegang, du tenker i bilder. Og det tror jeg de fleste fotografer og sånne ting gjør. At enten så er det, si, et maleri hvor du på en måte vil tegne det fra bunnen, at du klarer å få det ut fra hodet ditt på den måten. Mm. Er det en fotograf som leter etter motivet ute som de har liksom litt i tankene. En som hadde den tanken og beskrev det veldig fint var jo Hanne, portrettfotografen som vi hadde innom for et par
for en periode siden som vi kan høre på. Do you remember how you got into photography? I do, actually, although it was all those years ago. Yeah, so my kind of background was is that I was always more artistic than I was necessarily academic. You asked me to do maths and physics, my brain shuts down. Yeah, same. Yeah, and I think it's common with creative people, but when you're quite young, you don't really know that. You're kind of taught to do everything. And I was definitely stronger in the more artistic subjects at school, but I couldn't paint or draw, like, at all. And that's still true now. Yeah. So it was weird. It's one of those things I was kind of, sculpture was kind of good for me, but I was like, am I really going to have a career? I was like 15. Am I going to have a career in sculpture? Then there was a friend of mine, her dad sort of lent us this old SLR camera, and we just went out and shot a roll of film because she was kind of into it. And it was definitely a moment where I was like, oh my God, this is awesome. Yeah. Because you can, this is a way that I can, it sounds like such a cliche to say, but it's like I could paint with light instead. Yeah. I mean, it's such a cliche thing, but it was true. I was like, well, this is awesome because I can get all my creativity out, but yeah, at the same time, I don't have to paint or draw. So yeah, it was definitely one of those things where I was like, okay, well, I want to do that again. And I kept doing it again and again and again. Yeah. Og der sa jeg noe som litt interessant, at som Torke Ferry også var inne på episoden vi hadde om han, med tanke på at kreative mennesker, fotografer generelt, ofte ikke så flinke på skolen. Var det tilfelle for deg også? Faktisk ikke. Nei, ikke det? Nei, jeg var faktisk ganske nerdete på skolen. Jeg vil ikke si, jeg var ikke akkurat eleven som satt på første rad og rakk opp hendene hele tiden. Men jeg var alltid veldig, jeg har alltid vært veldig opptatt av det tekniske. Ja. Så jeg har alltid vært veldig glad i, jeg var veldig glad i for eksempel kjemi og biologi. Mm. Så jeg tok allmennfag, så jeg hadde jo faktisk fordypningsområdet i biologi og kjemi. Så det er egentlig ganske interessant at jeg endte opp med å gjøre noe kreativt i forhold til hva jeg følte jeg var best på videregående da. Ja, ikke sant. Så jeg hadde jo faktisk biologi og kjemi, og jeg hadde også MY, det er vel ikke MX, det er matematikk, og har alltid vært veldig opptatt av det tekniske. Jeg begynte å bygge min egen PC når jeg var 15 år. ja, jeg altså. Ikke sant? Så jeg har alltid vært veldig opptatt av den, men jeg vet ikke, altså, det er veldig, jeg visste ikke helt hva jeg ville bli når jeg var i den alderen. Jeg begynte jo med en IT-studie når jeg først kom ut av videregående når jeg var 18 år. Gikk på DPH, IT-studiet, drev med programmering, C+, og SQL, database, men det jeg fant ut veldig fort er at jeg fant ut at jeg må drive med noe som er sosialt. Ja. For meg å sitte bak en dataskjerm og kun forholde meg til tastatur og koder, det funket ikke. Så jeg ga meg faktisk etter jeg var ferdig med første året. For jeg veldig sosial, jeg veldig glad i mennesker, jeg veldig glad i å bygge relasjoner, jeg liker å snakke med folk, og bonde med folk, og gjøre ting. Og da fant jeg denne studien i Australia, som var da media, eller ja, mediekommunikasjon da. Mm. Så jeg endte med å gjøre noe helt annet i forhold til hva jeg gjorde på videregående. Og jeg var veldig flink på videregående på de tekniske fagene, men per dags dato så er det egentlig, vil jeg si, medie og kommunikasjon jeg brenner mest for, men jeg vil alltid være veldig glad i biologi. Ikke sant? Altid. Så jeg følger jo veldig godt med på denne koronaepidemien. Ja, skjønner. Det som vi ikke skal snakke om. Det vi ikke skal snakke om, helt riktig. Nei, jeg synes det interessant, fordi jeg hadde litt mer sånn den tanken som henne hadde, at liksom, jeg var ikke akkurat dårlig på skolen, men jeg bare synes det ikke var så interessant. Ja. Og jeg sleit veldig med å konsentrere meg, fordi jeg var liksom ikke interessert i det. Jeg gledet meg heller til å dra hjem og drive med det jeg egentlig hadde lyst til å drive med. Og sånn fortsatte det helt til videregående. Eller fortsatte frem til 10. klasse på ungdomsskolen, fordi jeg ville inn på mediekommunikasjon. Det var enten det eller ingenting. Og det skjønte foreldrene mine. De skjønte at jeg kommer ikke til å dra på allmenn. Det bare kommer ikke til å skje, fordi jeg likte ikke det. I det jeg hadde ikke lyst til å gjøre det, hørte det ikke interessant ut. Men mediekommunikasjon, det hørtes interessant ut. Problemet var at du måtte ha veldig gode karakterer. Det hadde jeg ikke. Så da kom motivasjonen for å få gode karakterer på skolen, fordi det hadde et mål og en retning og noe jeg ville. Og jeg gikk opp fra 9. klasse til 10. klasse, gikk jeg opp en eller to karakterer, eller en eller to trinn i hvert eneste fag. Wow. Så jeg gikk liksom fra 2 til 4 i veldig mange fag da.
Og der var liksom sånn, ok, nå skjønte jeg hva motivasjonen var. Mm. Og da når jeg begynte på videregående, så var det en helt annen verden. Da var alle var enten datanerder, filmnerder, fotonerder, var liksom et eller annet som de var interessert i da, innenfor media. Mm. Og vi fikk lov til å leke oss, og læreren spurte oss hva vi hadde lyst til å gjøre, som var første gang jeg hadde opplevd i hvert fall. Mm. Så vi fikk liksom bestemme litt av selv. Og fint å få den friheten så tidlig da. Enormt deilig, fordi jeg visste jo nøyaktig hva jeg ville. Mm. Helt siden nesten barneskolen, så visste jeg alltid hva jeg hadde lyst til å drive med. Og så fikk jeg plutselig lov til å drive med dette her på skolen, og du har ressursene tilgjengelig også til å leke der, rett og slett. Mm. Du kan bare leke der og ha det gøy. Og det var det vi gjorde. Og på en måte bygde prosjektene rundt det da, og skrev litt sånn basert på det. Men det var liksom en vendepunkt for meg da. Og siden den gang så har egentlig det alltid vært målet mitt, bare sånn her, sørge for å bare egentlig ha det gøy. Og så lenge som mulig. Og du, at man er litt på lånt tid, ja, føler jeg da, som du vet jo aldri. Det er veldig interessant at du sier det, fordi at jeg merket når jeg gikk på 3. gym siste året, så da innså jeg at fordypningsområdet både i biologi og kjemi ble for mye for meg. Ja. Jeg taklet ikke det. Jeg var veldig interessert i det, men det ble for mye. Så jeg måtte faktisk kutte ut kjemi, så måtte jeg ta opp noe annet i privat for å kunne fylle opp kravet da. Mm. Og da tok jeg faktisk opp mediekommunikasjon. Ja, ikke sant? Så det var min første kontakt med det faget var da, at i stedet for kjemi, jeg beholdt biologien, for det var jeg genuint interessert i. Kjemi ble for teknisk, for mye matematikk, og da tok jeg mediekommunikasjon på privaten, som jeg da forberedte meg, og det likte jeg veldig godt. Og det var egentlig da første gangen jeg fikk frihet til å kunne gjøre noe kreativt, til å være med å skape noe da. Og likte veldig godt faget, og likte den måten å jobbe på, at du får liksom verktøyene, og så skal du bare være kreativ og more deg. Ja. Ikke sant? Og det tror jeg er en veldig, veldig fin måte å kunne utfordre seg selv på i såpass tidlig alder. Ja, hos folk så er det litt sånn enten eller, sånn som jeg kjenner noen som ønsker på en måte at det er et riktig svar som de skal komme seg frem til, og så kjenner jeg noen som liker å tolke det på din måte. Det er liksom det man gjør på filmskole og på, innenfor media og fotografering og sånne ting. Du tolker. Så du må klare å begrunne hvorfor du har gjort sånn som du har gjort, og hvorfor du formidler oppgaven sånn som du har formidlet det. Men det er ikke noe riktig eller galt svar. Du må bare være flink til å begrunne det på en måte. Mens andre foretrekker det hvor, ok, så lenge du kommer frem til at så lenge du kommer frem til det som står i fasiten, så er det på en måte greit da. Vi skal høre på et klipp fra en som også gikk en annen vei litt på starten, men endte opp i fotografering etterpå, som er Marius Viken, og hvordan han begynte. Og var det sånn at med en gang du plukte opp et kamera, så var du frelst, som man sier, eller var det en prosess hvor... Nei, det er egentlig... Hvorfor jeg havner i foto er tilfelligheter. Altså, livet skjer. Du vet jo aldri kanskje hvor du ender, men når jeg var 13, så var det rockestjerne jeg skulle bli. Når jeg var 16, så var det elektriker, så jeg har egentlig bakgrunnen som elektriker. Og under elektrikestudiene så jobbet jeg på Lefdal, og så kjøpte jeg et kamera, så begynte jeg å ta litt bilder, og så siden jeg var musiker, så hadde jeg mye kontakter i musikkbransjen, og endte egentlig opp med å ta bilder av lokale band i Haugesund, som jeg er fra, og mye på konserter, fordi jeg jobbet som bartender på siden. Og begynte å ta masse bilder på konserterne der, og fikk spesielt god tilgang til Carmageddon, som er en sånn stor metalfestival, og begynte egentlig der. Og så flyttet jeg til Oslo, og begynte å bilde Nordic, og fikk øynene opp for kommersiell foto, og siden så har det egentlig bare skjedd. Det har tatt sånn det kommer litt. Ja, det har liksom aldri vært sånn forutinntatt at når jeg blir voksen, så skal jeg bli fotograf. Men det er som vi sier at liksom, veldig mange veier å gå da. Og det er det absolutt. Utrolig mange veier at man må finne sin egen rute. Og det er ikke en historie jeg har hørt av folk som er like en annen. Ja, og det er jo interessant, fordi at det er jo, som vi sa tidligere, tilfelligheter. Ja. Og så er det alltid bundet til at det ligger en
interesse der da, mm. til noe annet som du på en måte da går over til det. Mm. Så det jo, det jo det som så fint med faget fotografi. Det liksom, det der for deg alltid, og det har eksistert i veldig, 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 veldig mange år. Før vi begynte å fange lys, så malte vi. Så det et stillbilde, eller et frame med innhold, det har jo eksistert egentlig så lenge som vi mennesker har begynt å skape, vil jeg si. Nå ble jeg litt abstrakt her. Men Nei, jeg skjønner. Ja, men det en sånn underliggende, ubeskrivende kjærlighet ja. Og behov vi har ja. For å skape på den måten. Da. Mm. Absolutt. Nei, men det jo, som sagt, vi kan egentlig bare konkludere med det, at det veldig mange veier å gå. Hvis du ønsker å starte med fotografering, så det aldri for sent. Mm. Det alltid behovet. Nå kan du også ha dine egne distribusjonskanaler, som ja. Du kan pushe ut og se om interessen, folk interessert i bildene dine, og ha det ja. Som en hobby. Mye enklere nå å ha det som en hobby. Og du trenger ikke å spørre om tillatelse til noen. Nei, jeg føler at veldig mange tror det, at de må på en måte ha noen som pusher dem litt, eller som gir dem tillatelse til å begynne. Men det jo ikke casen i det hele tatt. Nei, absolutt ikke. Jeg vil tvert imot si at godt sted å starte tenk deg, hva det du brenner for? Mm. Hva du interessert i? Det du driver med i fritiden din. Alt, uansett hva du driver med i fritiden din, så kan du stort sett kombinere med foto. Ja. Og så begynn der. Ja. Og når du har begynt der, så det veldig lett at det kan lede til noe annet. Og så begynner man å tenke mer fotografisk når man begynner å ta bilder. Så vil det bare utvikle seg. Men mest av alt så vil jeg si, gjør deg selv en tjeneste, og print bilder. Ja. Ikke gå glipp av den delen av mediet. En ting å se et motiv og ta et bilde. Dette har vi snakket om tidligere. Gå gjennom arkivet ditt og finne ut de beste bildene, men gjerne print og ha det fysisk. Det trenger ikke være stort, det kan bare være en A5, det kan være 10x15 cm. Bare begynn å verdsette mediet som et fysisk produkt også, ja. Det du sitter i hånda. Så for det vil også få deg til å utvikle deg til å bli et flinkere fotograf, fordi du begynner å tenke mer fotografisk også, når du ser og holder bilder i hånda. Ja. Og heng det opp hjemme, det opp, ja. Og fortell historien bak bildet når folk spør og sånne ting. Det har jeg hjemme, mange bilder og forteller historien bak og sånne ting. Veldig bra, jeg tror vi konkluderer med det jeg avslutter der. Tusen takk, Harald, for at du tok deg tid til å komme her. Takk for at du Jeg ønsker jo gjerne at folk kommenterer under sin historie om hvordan de begynte med fotografering for å inspirere andre. Vi skal prøve å inspirere hverandre og inspirere ut så mye som mulig for tiden, og så jeg håper folk gjør det, og så håper jeg også at vi høres neste uke, men som sagt, vi vet jo ikke hva som skjer akkurat nå, men jeg håper vi her neste uke også. Ja, vi optimistiske, er vi ikke det? Jo da, absolutt. Okay. Ja, neste uke det påske. Det det. Ja, god påske. Godt, ta masse bilder i påsken. Gjør det. Okay. Tusen takk. Ha det bra.